eksponensialfunksjon. I kapittel 1 så definerte vi oss en potens a i nt, som betyr at vi bare ganger a n antall ganger. Der n er eksponenten, og n er et heltall, og a er grunntallet som er et reelt tall. Så n her, den kan da være 1, 2, 3 og så videre. Og vi kan også da ha definert oss en funksjon, om vi ville, f i n, f av n, som er lik a opphøyd i nt. Der n er altså et heltall. Nå i kapittel 4 skal definere oss det vi kaller eksponensialfunksjon. Og den er definert ganske analogt med den her, men i stedet for å begrense eksponenten n til et heltall, så kan den n være x, altså hva som helst. Der x er nå eksponenten der den er reell, mens før var den der bare heltall. Og når det er på den formen, så kaller vi det her eksponensialfunksjon, og der vi kan ha et grunntall, grunntall a, som er større enn 0. La oss se på et eksempel. Her har vi en eksponensialfunksjon, og her har vi en kvadratisk funksjon. Grunnen til at jeg har med det eksempelet her, er det at det, ofte så kan det være lett å blande disse to situasjonene. For en eksponensialfunksjon, da er altså x-en oppi eksponenten. Mens for en kvadratisk funksjon, da er det altså x-en som er på en måte grunntallet, og toeren er oppi eksponenten. Så vi må skille mellom de to situasjonene, for de er ganske forskjellige, og det ser vi om vi plotter disse to grafene. Hvis vi tar eksponensialfunksjonen først, så ser vi at det er den røde her, og vi legger også umiddelbart merke til at den er alltid positiv. Uansett om argumentet er negativt, så ser vi altså at eksponensialfunksjonen er positiv. Så der har vi allerede observert en viktig egenskap ved eksponensialfunksjonen. Kvadratisk funksjon, som vi har lært om i kapittel 1, og som vi kjenner til fra før, den ser sånn ut når vi har x i andre. Og da ser vi forskjellen på dem, og en annen forskjell er også dens deriverte selvfølgelig, og der vi vet at en derivert av x i andre er bare 2x, og hvordan vi deriverer en eksponensialfunksjon, det skal vi lære om senere. Men hovedpoenget her er, det er en forskjell mellom eksponensialfunksjoner og kvadratiske funksjoner, eller polynom om du vil.